og formler og dette med referanser som vi kan låse og sånt. Så hvis vi går litt videre I Ja, det blir litt frem og tilbake mellom denne PowerPointen og Excel her sånn, men eksempelet her sånn, så skal vi lage et eksempel hvor vi kan ja. Sånn, så jeg vil regne ut potenser av disse tallene her sånn. Hvor brukeren kan sette en variabel eksponent her. Så hvis jeg setter 10 der, så skal vi regne ut x I tiende for x lik 1, 2, 3 og så videre nedover. Så det typisk en sånn formelgreie som vi kunne tenke oss å lage. Det kommer her nede. Vi kan ta det. Vi tar det vekk, så vi later som vi starter fra scratch her. Så nedover I disse cellene her sånn. Vi kan blåse opp litt, så det litt lettere å se. Her vil jeg at det skal stå x I, eller egentlig dette x da. Her vil jeg at det skal stå den cellen opphøyd I denne. Og nedover her skal det stå da denne cellen opphøyd I den, og så videre. Så den skal holdes fast, og så skal disse få lov til å variere, og skal resultatet til høyre her. Så da må jeg prøve å huske, skal vi se. Så jeg setter en lik, for det skal være en formel, og så 1, B24 den der, og så var det dette med opphøyd. Det vel bare sånn, tenker jeg. Sånn, det formelen som skal stå I den første cellen der. Men sånn som det står nå, så... denne helt dynamisk, så hvis jeg begynner å kopiere nedover nå, så kommer det til å flytte referansen nedover her, og det vil jeg ikke ha noe av. Så jeg vil låse av I hvert fall raden der sånn. Jeg kan for sikkerhets skyld kanskje låse av begge. Det spiller egentlig ingen rolle. Så dette det jeg vil ha. 1 I femte, det 1. Og så kommer testen om dette riktig. 2 I femte 32. Og så kopierer vi nedover til 10 I femte. Det altså 10.000. Da kan jeg leke med disse tallene. Jeg kan forandre den til 12. Og får da... etter hvert veldig store tall selvfølgelig, for det blir 10 opphøyd I 12. Det det samme som... Ja, det skrives på den måten her I Excel, det altså 10 opphøyd I 12. Dette 2,82 ganger 10 opphøyd I 11. Så det noe sånt som 282 milliarder eller noe sånt. Ja. Et eller annet slikt. Ja, dette her tror jeg ikke det står noe om I notatet her, hvor det står seier uavgjort og tap. Det bare... Hvis vi har for et fotballlag som har sannsynlig for seier 0,4, uavgjort 0,3 og tap 0,3,
Så kan vi regne ut, hvis det uavhengig resultat I en serie med kamper, var da sannsynligheten for å tape, eller for å vinne for eksempel 5 kamper på rad? Jo, da må vi huske litt fra, fra statistikk 1. Hvis det uavhengige hendelser, si AI hendelse seier I kamp. Nummer I, og vi har for eksempel 5 kamper, så sannsynligheten for A1 og A2 og A3 og A4 og A5. Ja. Hva blir dette? Jo, det sannsynligheten for å vinne alle de 5 kampene på rad, vinne samtlige. Og så husker du, siden, hvis vi antar det uavhengige, hvis utfallet I kampen helt uavhengig, om du vinner den ene kampen, så forandrer ikke det sannsynligheten for å vinne en annen kamp. I så fall så kan vi gange sammen sannsynlighetene. Og dette her meget enkelt, og her kan en som vil leke med dette, han kan bare forandre disse sannsynlighetene her sånn, og så forandre antall kamper, og så får du en formel her for å vinne, eller spille uavgjort, eller tape så og så mange kamper på rad. Så her står det bare... den upphöjd I den så det 0,4 gånger 0,4 gånger 0,4 5 gånger det det samme som produktet av detta och så har det låst referanse denna här helt låst så när jag kopierar I någon riktning här så kommer den att stå fast men denna här ska flytta sig bortover men jag kan hålla raden fast Så derfor ser det litt sånn ut her. Jeg låser rad 37 for den, og jeg låser både rad og kolonne for den. Sånn, og så bare kopierer jeg bortover her sånn, så får vi disse tallene her sånn. Så hvis jeg nå spriter opp dette til 6 kamper, og så setter jeg den til 0,45. Og da må jeg, for at dette skal bli sannsynligheter, så må jeg jo da justere en av disse. Så får du litt andre tall, selvfølgelig. Så å spille uavgjort 6 kamper på rad med disse sannsynlighetene her sånn, ikke spesielt sannsynlig. Så dette jo bare starten på noe som kunne vært en veldig lang historie, hvordan du kan løse samtlige oppgaver I statistikk 1, mer eller mindre, ved hjelp av Excel-type regneark, sånn her. Yes. Ja, vi kan, skal vi se, jeg vil se litt på dette der. Ja. Ja, vi bare tar det muntlig, så ser vi hvis dette dukker opp noen gang, så... Ofte så vil du referere til ikke bare en celle I en formel, men kanskje en hel bunch med celler. Så jeg vil summere, for eksempel... I kolonne B. Alle de 8 første cellene. Da vil jeg skrive I Excel, jeg lik sum B1 kolon B8. Da oppfatter den dette som en serie med tall og summerer dem.
Og så kan vi gå videre på det. Hvis jeg skriver nå for eksempel B1 til D8. B, C, D. Sånn. Da det 3 ganger 8, 16, 24 celler der. B1 til D8. Hvis jeg skriver lik sum B1 til D8, så vil den summere de 24 tallene. Og så det en hel bunch med funksjoner. Jeg kunne skrive et average her hvis jeg bruker engelsk Excel, og det gjør jeg faktisk. Dere bruker kanskje oftere norsk. Så der har vi en liten... Dere har en liten utfordring. Hvis dere åpner dette og har norsk, hvis dere åpner mine Excel-filer og har norsk innstilling, så kommer den til å prøve å oversette alt til norsk, så da vil dere se hvordan dette henger sammen. Nei, jeg bruker den engelske varianten da, men det skal vi nå få til. Så jeg vil skrive lik average B1 kolon D8. Da vil den ta gjennomsnittet av de 24 tallene. Og noen ganger så orker vi ikke å finne ut hvor langt ned i en kolonne det tall. Hvis jeg vil summere alt som står i A-kolonnen, som tall, så kan jeg skrive sum A kolon A. Og da summerer den egentlig hele kolonnen. Dette her jeg ikke helt sikker på om jeg riktig faktisk. Det mulig at den klarer å skjønne om det ikke står noe der, eller om det ja, sånn at den stopper der hvor det ikke står noe mer i tall. Det får vi finne ut av. Det bare å gjøre noen små eksperimenter, så ser dere det. Ja. Det mulig å... Ikke sant, når du ser på Excel her nå, så... Så har denne filen 1, 2, 3, 4, 5 forskjellige regneark. Så disse er forskjellige sett, eller filer hvor jeg har data egentlig. Det en Excel-fil, men den har forskjellige regneark da. Så jeg kan klikke her og legge til et nytt, og så kan jeg referere her til... Tenk om jeg ville regne på dette i dette regnearket, men jeg vil ha med tall fra... dette regnearket. Jeg vil ha med akkurat den sannsynligheten der. Da gjør jeg sånn. Jeg bare klikker over i dette regnearket, og så legger inn den der. Og så står det sånn, og så ganger jeg den med 10, eller 12, eller 120. Så blir det 0. Var det riktig da? Så nå ser du at den i formelen her oppe blåser opp litt. Her oppe så står det er lik, og så står det grunnlag utropstegn og B39. Og det betyr at selv om jeg i et nytt regneark som nå heter sheet 1, så kan jeg referere til en celle fra dette regnearket som heter grunnlag. Og da det B39-cellen i det regnearket som går inn i denne formelen i et annet regneark. Og så kan jeg ta det tallet som står borti der, gange med 120 hvis jeg vil, og få et svar på det. Så dette gjør man hele tiden når man driver med litt større Excel-prosjekter. Man har et regnskap for eksempel, så det veldig typisk at noe fra... 2014-regnskapet
ingår som överföring till nästa års budget och så vidare. Så då refererar man mellan regnark som. Så det är väldigt grejt. Och då kan man lage disse sammanhängen och disse referenserna. De kan stå där med öppna celler och så blir det till tal när vi har ett exakt överskudd att putta in I. Ja. Ska bara se om jag inte hoppat över någon. Nej, det blir inte. Nej. Formatering av celler, det är något som vi måste bara huska lite på. Här står det ett annat ställe, format cells. Då får du upp en meny sånt som detta, där du kan på något sätt specificera vad denna cellen ska visa. Så väldigt ofta så brukar vi då number för tal, självklart. Och det kan skrivas på lite olika måter. Följa decimalklosser, det kan du också göra här uppe lite raskare. Och så är det en del andra ting här sånt, text för exempel kan ja. Om det är textdata så brukar du text där. Och lite olika sån här. Så väldigt ofta hvis du har ett Excel-regneark och du inte skönner bara av resultat av beräkningen dina så kan det vara att formatet är fel. Så hvis jag skriver här nu ja, så jag gör sån här 8 9 7 8 och så date för exempel. Ja, så här kanske jag skulle laga en beräkning av efterfrågan efter en viss typ av skruvar och så får jag resultatet 30 juli 1924 som inte var det hoppet på. Då är det för att formatet på cellen är en dato och när du skriver en tal där sån så regner den ett eller annet sånn antall dagar efter en eller annen fast dato. Jag vet om det är 1900 år 1900 tror jag. Det går tillbaka till number så blir det sånt som detta och så skulle det vara ett helt tal kanske. Det kan vara för att verifiera hvis vi sätter en där sån och så formaterar det som dato. Ja, då får du först I första 1900. Så den täller rätt och slett dagar efter år 1900. Nyttårsafton år 1900 när du sätter in ett tal och formaterar som då. Ja. Okej. Okay. Funktioner Excel har mängder av innebyggda funktioner så nu har vi bara sett på enkla formler hvor vi delar och tar potenser och sånt men du vil finna alla slags matematiska funktioner inbyggda I Excel. Ja. Det är några såna små detaljer I ändring på någon namn på dessa funktioner och sånt från Excel 2007 till 2010. Så det är inte nödvändigtvis helt exakt likt allt som står här, men jag tror vi ska finna ut av det. Så funktioner, la oss se. För exempel exponentialfunktionen, exp. X är det samma som e upphöjd till x, hvor e är detta magiska grundtal I, ja. I exponentialfunktionen. Den funktionen den heter då exp
I Excel. Så her står det verdien av E opphøyd I sjette, så exp for den cellen der sånn. Så hvis jeg forandrer den til 12, så får jeg et betydelig større tall der. Factorial, det det samme som vi kaller på norsk fakultet. Det det som skrives ofte sånn her. Det har sett det inngår I noen formler I binomisk fordeling for eksempel. Så det rett og slett produktet av alle heltal fra 1 opp til n, som vi kaller for n-fakultet. Og den funksjonen heter på engelsk, I hvert fall I Excel, factorial, eller fact, eller forkortet. Så her står det bare factorial av den til venstre der, sånn. Så tar du den cellen og kopierer nedover her nå, så blir det sånn. Så 10 ganger 9 ganger 8 ganger 7 og så videre, det da 3628800. Ja. Okay. Så her det bare å prøve seg fram. Du finner stort sett alt det du leter etter inne I her. Dette har vi snakket litt om. Du har en gruppe av celler, så hender det at det visse funksjoner vi vil regne ut. Så sum for eksempel summen av celler. Hvis du skriver sumprodukt, så vil den ta først å gange sammen parvisse celler, og så summere resultatet. Så det veldig handy hvis du skal... Hvis du har sannsynligheter og verdier for en tilfeldig variabel. La oss, ja. Så her står det P1. Her står det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. P1, P2. Hvis dette verdiene og dette sannsynlighetene, så vet du at forventet verdi for den variabelen, det jo summen av pi ganger xi. Husk fra statistikk 1. Så jeg bare tar p1 ganger 1, p2 pluss p2 ganger 2, p3 ganger 3 og så videre. Dette I Excel vil du skrive som sumprodukt. La oss si... Dette kolonne B, og dette kolonne C, og så det 1. Her står navnet, men her står det 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Da vil jeg skrive B2. Til... Skal vi se, nå må jeg passe meg litt. Så, la oss bare ta... Her skal vi se... La oss si at jeg ville ja. Sånn vi gjør det, tenker jeg. Ja. Så her den første kolonnen, og så semikolon, B, eller C, 2, kolon C, 7, nei, C, 8. Så da skal resultatet bli 1 ganger 1, pluss 2 ganger 2, pluss 3 ganger 6, pluss 4 ganger 24, pluss 5 ganger 120, og så videre.
en ganske bra beregning, og svaret blir da dette her nede. Ja, vi kan, det mulig at det går an å skrive dette som... Vi skal bare se om det funker hvis vi tar... Skriver hele... Hvis jeg bare skriver hele den blokken der, hva gjør Excel da, tror jeg? Ja, da gjør den tydeligvis noe annet. Gjør det litt enklere. Det jo faren med å gjøre ting på direkten, sånn som... Ja, jeg tror det sånn her vi må gjøre det faktisk, for dette ser riktig ut. Hør nå, jeg har tatt bare den blokka der, og da skal det bli 1 ganger 1 pluss 2 ganger 2. Det blir 6, det skulle det ikke bli. Hvis vi prøver den andre metoden, så skulle det stå... Ja, så det blir den måten som gir det vi ute etter. Jeg ikke sikker på hva som skjedde med det andre, men her står det 5 som riktig. Det 1 ganger 1 pluss 2 ganger 2. Så du spesifiserer de to kolonnene med et semikolon mellom. For å bruke det på den måten. Dette også noe vi kommer til å bruke litt grann. Det en såkalt if-test I en formel. Alle som har gjort noe I retning av programmering, de har vært borti en if-test. Det heter sikkert hvis, hvis man bruker Excel på norsk. Så det skal vi se, det veldig ofte at vi trenger å la resultatet av en beregning være avhengig av en viss betingelse på en annen celle eller noe sånt. Så bare et eksempel her sånn. En opsjon. Du har en opsjon på å kjøpe en Yara-aksje til 250 kroner på 14. september. Så verdien av den opsjonen på tidspunktet. Ja, den sier vi så X aksjekursen da. Samme dag. Vi forenkler litt og antar at kursen noenlunde jevn på en dag. Så du kan kjøpe den til 250 kroner. Og hvis aksjekursen da 260, så kan du jo kjøpe disse 1000 aksjene og selge dem umiddelbart, og da tjener du 10 kroner per aksje. Det en opsjon. Så lenge aksjekursen større enn 250, så har opsjonen verdi som akkurat differansen. Men hvis aksjekursen under 250, så du jo ikke interessert I å utøve den opsjonen på å kjøpe den til 250 kroner. Da kan du heller kjøpe den til 245 hvis du skulle ville det. Så verdien 0 hvis x mindre eller lik 250. Så I Excel, for å ta det kort, så... kan du ha x her sånn. La oss si at dette A.
en selv nå. Og her står aksjekursen X. Og her borte vil du ha verdien på opsjonen. Da vil du skrive inn den formelen som står der, nemlig if, eller kanskje hvis på norsk, og så kommer betingelsen, A1 større enn 250. Hvis det tilfelle, så skal jeg ha denne verdien her, x minus 250, det vil si A1 minus 250. Hvis ikke dette stemmer, så skal jeg ha 0. Så resultatet av den formelen her sånn, det det som står der, hvis dette sant, og det det som står bakerst her, hvis dette ikke sant. Så hva har vi gjort her? Her et eksempel på en if-test. Ja, nå skjønner jeg. Så her det en, dette bare en ting man kunne tenke seg å gjøre, så skal vi vise hva vi gjør her. Her står det 12, og så skal denne cellen markere om dette tallet som står her likt med det. Og den skal gjøre det for alle tall nedover her. Og så skal den bare markere ulik eller lik, ettersom dette likt med det som står i kolommen her. Så dere vil, hvis dere ikke ser det med en gang, så kommer dere til å se senere hvorfor vi har lyst til å gjøre sånne ting som dette. Hvis jeg nå setter 3 her for eksempel, så skjønner den at det bare i denne cellen at det 3 som står. Så den ulik 3, den ulik 3, den ulik 3, og 3, den lik den. Setter jeg 6 her, så alle ulike. Setter jeg 1 der, så det bare den første som lik, og så videre. Hvis du ser på formelen her sånn. Så sammenligner den cellen med disse nedover, og så skriver den hvis de like. Her betingelsen. Så skriver den lik, tekst. Og hvis ikke, så skriver den ulik. If-test, dette kommer vi til å bruke litt inn i her. Ja, dette deskriptiv statistikk, det også vi har et datamateriale, og så har vi lyst til å lage for eksempel søylediagram, kakediagram, spredningsplott, histogram og sånt noe. Alt dette der ganske greit i Excel. Ja, vi kan bare se, vi har litt tid her nå. Ja, vi kan bare planlegge litt slutten her nå, skal vi se. Så dette typisk sånn, det vi sitter med ofte i et datamateriale, det sånne ting som dette sånn. Og her har du det som vi kaller for en kategorisk variabel. Og den har bare 4 ulike verdier. Og så har vi lyst til å vise på en måte hvor ofte de ulike verdiene forekommer. Og så har vi kanskje informasjon her om at en, la oss si at dette noen som har kjøpt kaffe til en kaffeklubb på en jobb eller noe sånt. Hvem det som har kjøpt hvilke dager eller hvilke uker? Jo, 1 betyr Per, 2 betyr Kari, 3 Gunnar og 4 Reidar. Og så vil vi telle opp i dette store datasettet der, det går ned til 110 eller noe sånt. Hvor mange ganger har de forskjellige vært ute og kjøpt her noe sånt?
Så da står det her en ener, og så har jeg lyst til å telle opp hvor ofte det forekommer eneren I dette datasettet der. Og da har vi en funksjon som heter på engelsk countif. Og det betyr hvis jeg skriver sånn for eksempel, og så tror jeg jeg skriver C3 der. Så vil den telle opp hvor ofte forekommer den verdien som står I celle C3 I kolonne A. Og det ganske hendig faktisk, så jeg skal håpe det det som står her. Ja. Så resultatet av det 35. Det betyr at det 35 ganger så finner den verdien 1 I dette datamaterialet der. Og så bare kopierer du den nedover sånn. Så står det countif AAC4. Da teller den opp hvor ofte forekommer 2. Og så videre. Så det 35, 38, 40 og 17. Og visualisere dette her sånn. Da skal vi se. Har vi enten en sånn søylediagram her sånn. Eller et kakediagram. Så hvordan vi gjør dette? Skal vi se. Det går på insert. Bar. Hvor du kan få en helt vanlig... Her column. Om vi ikke får noe enkelt her. Ja, prøv. Så går det sikkert an å... Select data. Ja, jeg tror jeg må forske litt på dette faktisk, men vi kan gjøre kanskje... Vi prøver å gjøre sånn. Og så bare insert column. Nei. Merke Y-aksen. Inn på Select Data. På? Den, ja. Edit. Her? Nei, på I-den der. Der, ja. Så kanskje vi kan gjøre sånn. Ja, det var litt sånn uforberedt akkurat det her. Jeg husker aldri akkurat hvordan man gjør det, men det stort sett ganske greit. Så vi har vel noen sånne øvelser I disse oppgavene som vi skal se på til fredag, så da skal jeg prøve å gå gjennom det litt mer på forhånd. Og tilsvarende, du lager en sånn kakediagram da, som viser fordelingen mellom disse typene. Ja. 5 minutter igjen, så vi hopper over dette med histogram I dag, og så går vi rett på løgn. Jeg kan bare si litt om det. Ja. Det å bare
lyve med deskriptiv statistik, det noe vi ikke bør gjøre, men det kommer til å bli utsatt for det, så la meg heller si at når dere ser det, så når dere ser en graf, så kan dere prøve å se etter hva det som forsøkes fortalt med denne fremstillingen her sånn. Så noen vil selge deg noe, da kan de på en måte lage grafen sånn at det favoriserer det de har lyst til å selge. Og brukes veldig mye i markedsføring for eksempel. Så, og noen ganger det bevisst løgn for å forsøke å fremstille bildet i tråd med ens egen ønske. Andre ganger det bare sløvhet, sånn som vi skal se på i eksempel 2 her sånn. Men vi kan se på den første her sånn. Det en noe som heter autoindex. Det noe som publiseres i Motor og i andre bilblader. Det en stor sånn europeisk bilundersøkelse. Så de har et svært utvalg med forskjellige biler, og så gjør de alle mulige slags tester på dette her, og det eiernes fornøydhet og med kjøreegenskaper og ditt og datt. Og en annen ting kan være rust, antall feil, antall verksted opphold på første 3 år og så videre. Så stort sett hvert nummer av motor så får du noen sånn grafikk som dette her. Og motor har vel egentlig ikke noen, får vi håpe, noen agenda med å promotere visse bilmerker fremfor andre, men de gjør i hvert fall en lille uheldige tingen her, så de har disse tallene her sånn. Og så lager de alltid en grafikk som ser sånn her ut. Så dette her det omgjør å ha høye tall da. Det har noe med rust å gjøre, det trenger ikke å bry oss med detaljen i det, men du ser at disse tallene går fra den laveste 721, og så går det litt grann oppover opp til hit, den høyeste 877. Så en måte å fremstille scoringene her sånn på, det jo på en måte her sånn. Og det bildet her sånn, det forteller at, eller det første inntrykket er at her det svære forskjeller. Disse veldig bra, og her nede det helt elendige greier. Men jeg ser at man har da bevisst valgt skalaen fra omtrent den høyeste noteringen til den laveste. Så uansett hvor store forskjeller det i scoringene når du gjør det på den måten, så vil bildet se sånn her ut. Om det nå hadde vært fra 880 til 840, hele skalaen egentlig, eller alle tallene her, og du hadde fremstilt det med 880 her og 840 der, så ville bildet blitt akkurat det samme. Så det bildet der, det sier meg ingenting om de faktiske, la oss si, relative forskjellene. Så en riktigere, vil jeg si, måte å fremstille på kanskje dette her. Så her starter vi på 0, og kanskje det beste man kan oppnå 1000. Og så ser du at herfra og opp hit, i hvert fall, så det knapt noen. Ja. Det bare veldig marginale forskjeller, egentlig. Så de som selger Audi, for eksempel, de ville sikkert vise deg dette bildet her sånn. Mens de som selger Mercedes-Benz, de ville vise deg kanskje dette bildet her sånn. Eller kanskje de ikke ville vise deg noen av dem. Det også en annen måte å, jeg ser veldig drive markedsføring på, du viser de bildene du har lyst til selv. Så det en løgn, eller en måte å jukse på. Her en annen som veldig irriterende hvis dere leser Finansavisen for eksempel. Så har de sånne masse sånne grafer. Laksepris. Og så aksjekursen i drøssevis med europeiske land og rundt hele verden og så videre. Og så ser de alle enten sånn ut,
eller sån. Eller sån. Och så har de alltid justerat skalarna på det här ulikt så att det är omöjligt att se om detta är en stor ökning eller detta är en stor nedgång. Så man kan inte sammanligna. Så alla bilderna ser mer eller mindre sån här ut av istället uppgångstider. Så när du ser på det så är det egentligen också ja, det är väldigt slitsamt att försöka få ut information av den grafiken där. Fordi du är nødt til å finlese skalaen her sånn. Hvis man ser på nøyre her sånn, så ser du at denne aksjen A har I den perioden gått fra verdi 5 til 14. Det är nästan en tredobling. Aksje B, den har gått fra 7 til 11. Det är ja, 50% opp eller noe sånt. Så når du får disse ved siden av hverandre, så det ikke noen god måte å presentere data på. Du nødt til å egentlig regne ut hvor mange prosent dette, og hvor mange prosent dette for å få noe ut av det. Så det man bør gjøre å enten sette ting sammen, eller å regne det om til prosentvis endring eller noe sånt, for å få et mulig sammenligningsgrunnlag. Så hvis du tar disse to aksjene I samme koordinatsystem, så ser du at den blå der har en helt annen utvikling enn den røde. Eller bruker samme to forskjellige plott, men samme skala på de, så ser du at denne her relativt flat I forhold til denne. Ja. Så da gir vi oss der. Vi på litt grann overtid allerede. Så oppgaver til uke 37 ligger på fronter. Prøver på de på fredag klokka 9.15 i A285. Yes.